Ποιητέ, εγώ άνθρωποι. Bene, stasera ci vuole questa commedia, no? Den har det ingen hensikt at du ikke tvinger den. Hvorfor? Jeg helt sikker på at den dreven av en muslim. Ja, for de har ikke øl. Har ikke øl? Nei. Den ølfrie bensestasjonen. Det er sjelden. Ja, det er sjelden bare hvis man er. Da har vi kjørt innom for siste gang på den bensestasjonen. Alle er herved advart. Aldri kjør innom den bensestasjonen rett før Trorio, for de har ikke øl. Du må skrive den advarselen på Facebook, så alle vet om den. Nå har man åpnet. Når man har åpnet nå, tvilsomt. Så er ikke det litt. Det er ikke snøsa sånn, det er ikke åpent. Jo, det er nok åpent. Men øl har han ikke. Så da kan det være det samme. Du skal ikke så langt for det du vil ha. Neste bensestasjon har jo alt. Og det... 1,3 kilometer.